Heisan, sveisan. Jeg filmfrosk, og nå skal jeg anmelde Ulvehunden, eller White Fang, på engelsk. Dette en fransk produsert, animert versjon av en klassisk historie, opprinnelig skrivet av Jack London. Den filmatisert før, jeg har ikke sett noen av de, så jeg med helt blanke øyer her nå. Blanke. Historien om en ulvehund som vi følger opp gjennom deler av livet, som skifter eiere eller mennesker, og borte i litt av hvert forskjellig. Den animert, som jeg sa, men det her ikke helt Disney, Pixar. Det ikke på det nivået. Visuelt brukes en slags cel-shading-aktig teknikk, eller stil. Cel-shading egentlig en slags måte å få 3D til å se ut som 2D på. Zelda, Wind Waker blant annet, Borderlands, ja, og en rekke andre spill. Det noe du gjerne forbinder med spill, da. Og det at jeg har valgt den stilen, gjør at du får litt sånn spill-cutscene-følelse her. For meg så gjør det litt, det blir litt tyngre å se på. Dessverre så i noen scener så ser det bare ikke bra ut i det hele tatt. Og du kan se litt sånn flimring og litt sånn små bugs her og der. Mens i andre scener så ser det veldig fint ut også. Det nydelig noen ganger. Men det bare, litt usikker på hvor godt den stilen egner seg til en helaftensfilm. Vann, for eksempel, ser ikke spesielt bra ut. Animasjonene kan bli litt stive. Det ser ikke ut som de faktisk tar på ting. Det ser liksom ikke helt 2018 ut, da. Designen på karakterene synes jeg stort sett fin. Den relativt realistisk. De har en litt karikert stil. Ja, ganske karikert i ansiktet, da. Spesielt mennene, eller mannfolka, får en litt sånn treskulpturaktig stil. Det ser litt ut som en treskulptur, for det veldig sånn kantete. Men nok om det visuelle, for de som filmen meint på, de litt yngre, så det antageligvis helt ok. Forresten, lydeffektene var veldig bra laget her. Veldig bra snuselyder. Ja, det var bra. Så props til lydfolka. Historia vel filmens styrke. Altså den originale historien, da. Det vel en grunn til at den så kjent og blitt filmatisert mange ganger. Det en ganske fin fortelling. Den har et visst sånn trist. Det ligger noe trist over den. Jeg kunne kanskje tenkt meg å sette en annen filmatisering av historien her. Det føltes bare litt sånn studentprosjekt-aktig. Litt kjedelig innimellom. Stort sett ikke kjedelig. Og jeg visste jo ikke helt hvor historien skulle gå, så det gjorde at det var litt spennende, da. Ja, den har sine øyeblikk. Ikke noe høydere. Men, det en ting. Dubbinga! Norske stemmer. Vet du hva? Det var nesten litt komisk. Når filmen begynte, så var det først up-tempo musikk og sånn. Og så kom det noen navn, Paul Giamatti blant annet, og jeg bare, ja, ok, kanskje det noen litt sånn, de har kostet på seg litt ordentlig stemmer. Kanskje de ikke er dubba? Og så går det litt tid før det kommer noen dialog. Men så kommer det dialog, og hva hører jeg da? Det jo den der skurkestemma, ikke sant? Hæ? Vil du gjøre sånn? Kan du ikke gjøre det? Veldig mye av dubbingen her helt uten innlevelse. Det høres ut som at de har stått og spilt inn hjemme uten noe instrukser. Det var en skurkesen, den mest skurkete, sleazy, lille, sånn der slemme fyren som ser så skurket ut at det nesten blir for mye, men det greit siden det en barnefilm. Han var dubba ganske bra, så hvem det nå var som hadde stemmet hans, bra jobba. Dubbinga i seg selv grei nok, men den deler han fryktelig dårlig. Blandingen av den originale dialogen, den norske oversettelsen og den norske dubbinga bare får fram det verste i hverandre, som gjør at det blir veldig crappy resultat. Skal vi snart slutte å dubbe, eller ja, det visst nok noen greier nå om dubbere får dårlig lønn, og da kan jeg forstå det, men da må noen gjøre noe. Gi dubbere mer lønn. Ok, score. Det føles igjen litt sånn slemt å være veldig negativ her nå. Det et mindre team som har lagd det her. Det var bare 1000 samarbeidspartnere og 1000 logoer, og det skulle aldri ta slutt hvor mange som hadde samarbeidet om det her. Så jeg tror jeg bare må lande på en knepen, tynn, henger i en tynn tråd. 5 av 10 til ulvehunden, a.k.a. White Fang. For barn som ikke er så kritiske som meg, og ikke tenker på sånn som dialog og sånn, kan du sikkert få noe ut av den filmen der. Og så var det litt komisk. Det jo oversatt av White Fang til hvit tann, som skulle egentlig vært hvit hoggtann, men det noe samme. Det liksom navnet på ulvehunden her, da. Hver gang nesten, spesielt en av karakterene sa hvit tann, så synes han sa bit han. Så var det sånn bit han? Yes, det var en veldig rar kommando å gi. Ok, kommentere, abonnere, like eller dislike. Du vet hvordan du gjør det.
Klikker på abonneringsknappen. Du, vi prates da.